Ja, god morgen. I dag så skal vi snakke om piratradio først og fremst. Åh, den kaffen var sinnssykt varme. Egentlig alt for varme. Oi. Ja, piratradio, ja. Det er fordi at en god venn av meg, god kamerat, holder på å starte et nytt nettsted om piratradio. Ja, det var jo piraten i Stavanger som skal ha hovedherren for at det ikke finnes noe NRK-monopol nå. Det er mange nok politikere som bekrefter det. Hadde det ikke vært for piratsendingen i Stavanger, så hadde det aldri kommet med i noe program å oppheve NRK-monopolet. Ikke engang Fremskrittspartiet tenkte på det i utgangspunktet, for de trodde på det som helt umulig å klare å oppheve det. Men så fikk de jo med seg da Fridtjof Frank Gundersen, som ble valgt inn på tinget på uavhengig liste, men, eller uavhengig representant med på Fremskrittspartiets liste. Han begynte jo da aktivt bruke våre piratsendinger i, på Stortinget, rett og slett, for å få opphevd NRK-monopolet. Og når NRK skulle selv ha klipp fra hvordan alternative sendinger hørtes ut, så var det jo konsekvent sides radiopiratsendingen i Stavanger de brukte. Det kan du jo bare høre. Bare søk på i søkelyset. Altså i søkelyset, skriv det på YouTube. Så finner du et program som inneholder både nyheter og selvfølgelig i søkelyset fra NRK om piratradio. Det er verdt å høre på. Det startet det hele. Akkurat hva for år det startet. Du kan jo google hva tid det sluttet, holdt det på seg. Det startet i Jammerdalen. Det var Odd Christian Auestad og Sveinung Sunde som hadde fått seg en HF-65 ifra Jostikitt. Og den fant jo det, den dekte jo hele nabolaget. Så det synes du var veldig kjekt. Sendte litt musikk og litt kommentarer, faktisk om NRK-monopolet. Det var de første som nevnte NRK-monopolet i sine sendinger. Det finnes dessverre veldig lite opptak av dette i radioarkivet. I et av de første programmene til han, Odd-Jørn Jonassen, er det noen få fragmenter, hvor du blant annet hører at han, Odd Christian Auestad, snakker om at senderen de ser fra Danmark, og det er han jo, det er altså Jostikitt HF-65, målesender. Liten kjekk sak. Hvis du tok og så bytte transistoren på han med en litt annen transistor, en sett BC88, så gikk han ut med ganske mye mer effekt. Det var mye annet du kunne gjøre med han, du kunne jo prøve å se hvor mye denne transistoren tålte før han gikk sånt. Det vi gjorde, det var faktisk i de mest ekstreme eksperimentene, vil jeg merke. Vi kunne ikke bruke det til vanlige sendinger, men det var altså å ta og støype hele senderen inn i silikon, og så dyppe den ned i et glass med vatten. Nesten en sånn halv liter glass som står oppe på kjøleskapet der. Og så kunne vi kjøre på høren 100 volt på den. Og det fungte det, inntil vattnet begynte å koke. Mm. Så det var mye HF-65, Jostikitt sender i bruk i piratradiotiden, men ikke bare. Vi hadde noen riktig kraftige og noen byggesett som kom fra Nederland. De la riktig mye energi ut i luften. Opprinnelig så skulle de være på 5 watt, men de kunne jo presses litt med, de tålte, det var beregnet til 12 volt, men de tålte i hvert fall 24 volt. Og ja, om det ble 10 watt ut av, jeg vet ikke, jeg fikk aldri målt det, men det var i hvert fall ganske kraftige sendere. Men som sagt, det startet med Jostikitt, og det startet på Byhaugen for mitt vedkommende. Sendte hver dag i lange, lange tid. Fra Byhaugen. Hvordan kom på å gjøre det da? Jo, det var altså han, Odd Christian Auestad, som jeg har snakket om allerede, han som holdt på Jammerdalen, han i 1980, så
tok han med seg en jordstikkelsender på jazzfestivalen i Molde og sendte alternativ til jazz på campingplassen i Molde. Dessverre så inneholder det klippet der en sang av Bob Dylan som gjør at lydsporet på det videoklippet har blitt blokkert over hele verden. Altså Bob Dylan er et problem. Eller det med på lydsporet så blir videoen blokkert. Så jazzfestivalen ligger for så vidt på YouTube, men det er bare jeg som kan få spilt av det sporet, for den er altså blokkert over hele verden på grunn av Bob Dylan, av alle ting. Altså, jeg trodde Bob Dylan var en sånn snill mann, men nei, det er vel ikke egentlig han det går på, det er disse jævla plateselskapene, altså, så det er jo helt åndsvagt. Blokkere piratradio på grunn av copyright, det er ærlig talt, altså, det synes jeg det er helt på trynet. Ja, i hvert fall, han sendte en kassett til meg med det opptaket der. Og så var det noen i Oslo som hadde drevet med rett og slett sånn fulle sendinger, hvor de drakk seg fulle og sendte musikk og kommentarer. Det var litt sånn morsomt å høre på da, men de fikk jo lov å ligge i fred. Altså, det, jeg var redde for televerket. Jeg var jo radioamatør, jeg er radioamatør, jeg er LR6-CX. Jeg har ikke lyst til å få noen problemer med min lisens på det amatørradio. Så det ble jo tatt, det tårte jo ikke, men så ble de aldri tatt disse her i Oslo. Så sier jeg at, ja, vi går i gang med prøve. Hvis kan de ligge i fred i Oslo uten å bli tatt, så må det gå i Stavanger også. Så da startet meg og Robin Kirkhus, den første, skal man si, moderne piratradioen, altså i 1980. Og jeg skal ikke se at sendingene var så voldsomt gode alltid, men de ligger nå på YouTube, skal vi bare søke etter de. De ligger i både radioarkivet og på Siddes Radiopirat, så det skulle ikke være noe vanskelig å finne det. I hvert fall meg og Robin Kirkhus som startet, og det var jo ikke så lenge før vi fikk med oss ganske mange. For eksempel Leif Arne Moy Nilsen som bodde i gade, og Koma. Knut Johan Ries, han bodde jo også rett i nærheten, så nei, det var noen folk som hadde lyst til å være med, og vi ble ganske mange, og vi begynte å drive med politikk, og vi ble ganske store, og det begynner jo for så vidt denne her videobloggen også å bli en 8 minutter lang nå. Jeg skal jo ha plass til en sang også, tenkte jeg, og så skal vi få tid å laste det opp. Så kanskje jeg skal fortelle litt mer om historien i morgen, men i hvert fall fortalt litt om hvordan det startet, og hvorfor det startet. NRK, det var triste greier, altså, enormt triste greier. De spilte jo bare coverversjoner for det første. De hadde jo til og med et kringkastingsorkester for å spille inn coverversjoner. Altså, ikke det at det fantes nok av klassisk musikk på plater, men NRK, de skulle spille det inn selv med eget kringkastingsorkester og greier. Sløseri med penger og fientlig for ungdommen for dette. Ja, de spilte aldri popmusikk. Jeg tror aldri NRK har spilt Beatles i ønskekonserten. Jeg er ikke sikker på det, men jeg er nok så sikker på det, for jeg hørte jo ønskekonserten hver uke, for det var jo ingen andre plasser du kunne høre musikk uten fading. Altså, jeg hørte jo selvfølgelig på Radio Luxemburg med den grusomme kvaliteten. Det er ikke så mange som husker det, at det var grusom kvalitet når du hørte på Radio Luxemburg. Det gjaldt også disse Nordsjøpiratene, som selvfølgelig også hørte på. Det var dårlig lydkvalitet på mellombølger, og så hadde du den der sinnsvage feidingen, som gjorde at det var ikke, du kunne ikke satse på utenlandsk kringkasting på mellombølger. Altså, det var ikke tilfredsstillende. Du måtte egentlig prøve å reformere NRK på et eller annet vis. Og til slutt så klarte vi det. Men det er jo ikke plass til her nå. Jeg skal fortelle litt om piratsendinger og sånt i morgen. Dette er i hvert fall begynnelsen på historien, om man kan si det sånn. Ha en god søndag. Thank you.
Følg meg på Twitter. Alle videoblogger finner du på arel_blogg. Daglige værblogger og litt om livet i Spania finner du på merida_turist. Alle sykkelturer finner du på bici_merida_. Oversikt over alle blogger finner du på tvarel_live. Alt annet finner du på arel_helgeland. Jeg vil også anbefale å følge Enigma Vektor. Du kan se våre TV-sendinger direkte på livestream, livestream.com/aetv-merida. Thank you.